morgen, god morgen. Har du, hei, hei. Har du busskort? Hei, få se busskortet. Ja. Morgen. Takk. Ja, god morgen alle sammen. Velkommen ombord I bussen til skolen. Her han Øystein, superbussjåføren deres. Ja, det en fin dag I dag, og alle jo freske og opplagt og klar til å fære på skolen. Dere ikke klar til å fære på skolen? Ikke det, nei. Men dere klar til å fest, kanskje? Så hvis dere klar til å fest, så bare rop til dere spyr! Nei, kom igjen, nu! Alle sammen! Gøy! Når jeg sier drekk, så sier dere brennvin! Drekk! Drekk! Når jeg sier drekk, så sier dere brennvin! Drekk! Ja, der var vi framme, så måtte vi ha en hjertelig fin dag på skolen alle sammen.